God morgen. God morgen. Det bra med dere i dag? Ja, det bra. Dere klare for en ny etappe da? Ja. På etappen i dag så skal dere konkurrere mot hverandre inndelt i 2 lag. Og denne gangen så det Espen og Didrik som skal velge lag. Didrik, hvem velger du først? Bødde Stig. Hvor ble det vært? Gustavo. Gracias. Trine, da blir du med Espen og Edvard. Trine, du sa etter turen i Trollheimen at du begynte å like å sykle. Det skal du få kjenne litt mer på i dag. Ja. Dere skal totalt tilbakelegge hele 9 mil, 1 av de til fots og 8 på sykkel. Det ene laget starter å gå, og det andre starter å sykle. Og hvilket lag som begynner med hva, det skal dere bli enige om nå. Ok, vi begynner å gå. Vi begynner å gå. Dere begynner å gå? Ja. Det er greit det. Uenig eller ikke? Ja, jeg hadde tenkt å si at vi begynte å gå, ja. Men vi sa det først. Vi sa det, Vi er enige. Greit. Her etappebeskrivelsen, kart og kompass til hvert lag. God tur og lykke til. Tusen takk. Ok, her ligger det da altså et annet ark. Det sikkert et hint. Ja, det vi skal til kaffe. Da jeg fikk velge først, så var det ikke så veldig mye å tenke på egentlig. Jeg har veldig god kontakt med Stig, og jeg synes det var ålreit å være på lag med han. Så det var førstevalget mitt var ganske greit egentlig. For å finne fram til det hintet som vi har fått, så tror jeg vi bare skal gå til første husstand og spørre lokalbefolkningen her om de vet noe, om hva det for noe. For alt vi vet så kan det være nedlagt, så vi får se. Vi får bare spørre oss fram. Jeg tror det kan lønne seg å sykle først og gå etterpå, fordi vi erfarte når vi syklet opp på Dalsnippa i Garanger, så merket vi at når det på en måte begynte å bli tungt å sykle, så var det egentlig veldig godt å gå av sykkelen og gå. Så mest sannsynlig så tror jeg kanskje det lønner seg å sykle først, og så får vi heller bare pushe på og gå det siste milet. Nå har jo vi fått et forsprang på de andre i og med at de skulle starte å gå, og jeg vet hvordan den følelsen å ligge og jage på laget foran. Det har jeg gjort før, og jeg vet at du får ofte blod på tann og blir veldig gira på å ta igjen de som foran. Så det kan ha en fordel å ligge bak og jage, for du får virkelig jaktfølelse altså. Nei, nå det en som drar. Så det de 2 andre ligger bak og prøver å få dragsuge den som ligger foran. Så at de som ligger bak sparer krefter, og så bytter vi på den som ligger først. Vi skal dit. Skille mellom Sortland og Bø. Ja, her. Så det skille, det veiskillet der. Ja, sannsynligvis. Så det ikke noe vits å drive og leite etter det på kartet. I og med at dette et veiskille, så vil vi jo komme dit. Jo, du kan komme til flere veiskiller borte her før vi kommer dit. Så vi må finne det. Må ta en liten rekognosering. Hvis du hadde giddet å bare tatt opp vannflaska mi og sånn. Den ligger i en av sidelommene. Så skal jeg prøve å finne ut hvor vi her. Nord. Den veien der. Hei! Hei! Jeg med på en sånn 71 grader nord-konkurranse, og så bare lurte jeg på om du kunne fortelle meg hvor jeg var hen. Nå du på en plass som heter Lahaugen. Lahaugen? Ja, du innst du har Eidsfjorden. Valfjorden, ja, du på toppen. Kom du opp den veien? Ja, kom den veien, ja. Ja, og så skal du ned igjen andre. Så vi innerst her da? Ja, helt opp på toppen, og så skal du... Ned langs fjorden, ja. Ja. Akkurat. Tusen hjertelig takk. Ja, bare hyggelig. Ha det bra. Ha det. Ja, men i hvert fall så vi et eller annet sted her, så da kommer vi til noen skilting. Så vi ja. Hvor langt har vi kjørt? Nå har vi syklet... Ja, der det.
En hval. Det en hval. Og det et kjent landemerke. Stig, du stikker det nærmeste hus. Nærmeste der. Jeg skal ta med den. Ja, ta med den. Og ta den. Hval på myre. Der. Så skal vi holde Lønner det seg å sykle over fjellet? til venstre. Vi sykler jo ikke over fjellet da. Vi sykler langs vatten. Vi må opp den heia her. Det må vi uansett. Men det er ikke noen høydemeter å snakke om. Her er vi oppe på ca. 100 ja, jeg er oppe på 83. Det er ikke veldig mye oppover her, altså. Nei, det er fint. 110 på det meste. Er det den eneste veien til Myre? Yes. Hvis ikke så er det langs her, og den går over andre veien. Og der er det, vi må ta den veien. Vi har jo egentlig tatt oss litt tid til en liten prat og noen klemmer og sånn borte her på når vi spurte oss frem til denne posten her. Stig synes kanskje vi har tatt oss litt for god tid, men jeg synes det er nødvendig. Planen nå det er at vi skal straks om et par hundre meter her ta av til Myre. Og så skal vi ta det, holde litt tempo oppover første stigninga. Og når vi kommer til veiskillet oppi her, så vi skal holde til venstre, så tar vi en liten roe litt ned på tempo, og så tar vi og prøver å spise litt og drikke litt. Let's roll! Oh yeah! Fy faen, det er vondt i ræva! Det er veldig rart å ikke vite hvor det andre laget er hen, og i tillegg ha den frykten over at de skal ta oss igjen på den siste mila som vi skal gå. Vi så jo selv hvor langt det var den første mila, som vi vet at de må gå nå, men nei, vi er spente og kommer til å holde den spenningen oppe helt til vi er i mål. Altså. Det er veldig bra, gutta! Herlig! Nei, Stig, jeg tar den. Nå tar dere litt å drikke. Roer dere litt. Vet du hvor det er? Ja, det er på Stø. På? Stø. På Stø? Ja. Hvilken retning er det? Bort til krysset der. Og så er det å sykle, skal du si. Ja. Bort til krysset og så til venstre, til høyre? Ja, så følger dere bare videre, så kjenner dere et plass til Strengevåg. Det første krysset, der dere til venstre. Kan du vise oss på kartet, gidder du det? Har du tid til det? Ja, Det er bra. Henter du kartet med trekk? Anders. Ja, men det er greit. Takk for hjelpa. Tusen hjertelig takk. Ingen fare. Supert det. Hjertelig. Og bare prise på. Ja, vi føler det. Ha det. Vi har syklet i hvert fall 6 mil. Ja, bare hvis du skal anslå, liksom. Og så er vi kalde, så vi gjør dette unna. Ja, vi må Så tar vi resten. Sånn, da har vi den oppover der. Til høyre der. Så kommer vi der, og da skal vi ikke ut på den. Vi skal til, først skal vi til høyre, så skal vi til venstre her, oppover. Ok? Greit. Greit. Da tar man bare litt å drikke, og så er vi klare igjen. Jeg står under varen og varmer meg litt, Åh, fy fader, altså. Nå ble jeg faktisk ganske våt. Stig, nå roer du deg litt ned. Nå skal jeg ha meg litt å drikke. Stig er jo veldig flink til å pushe. Han er flink til å på en måte holde laget oppe på prestasjonsnivå. Selv om kanskje meg og Gustav er med litt sånn tull og tøys og liker å skralle litt, så er liksom Stig Inge der og passer litt på da. Han er liksom på en måte coach, litt sånn treneraktig. Nå har vi akkurat passert Myre og er på vei mot Stø. Vi så skilt hvor det sto 15 kilometer. Så det er jo ikke så langt. Så er det bare å kjøre på. Vi kommer til punktsak som vi skal sette for oss sykkelen. Jeg er jo litt spent på akkurat det punktet der, for at det er jo da det begynner å bli kritisk med den andre, og at det eventuelt tar oss igjen, så nei, vi får bare sykle på så lenge vi kan. Det betyr, folkens, at det er bare 1 mil igjen. 1 mil igjen. Ja, det kan du ikke mene. Mappa på. Ja, det var bare utrolig deilig å komme av sykkelen. Kjenner liksom at det ble liksom på en måte litt trått oppi mellom, altså med skrukken der. Liksom mellom rumpa og pungen på en måte. Det ble veldig vondt. Så nå kjenner jeg at nå er jeg hjemme igjen med sekken på ryggen. Og nå er vi klare til å gå til mål! Og så alltid ha et blikk over skuldra, gutter. Stig har et vanvittig høyt gangtempo, som det er bare litt sånn fysisk vanskelig å holde, fordi at jeg må liksom, det er ikke fordi at man var sliten, men det er fordi han går fortere på en måte. Det er så rart. Så vi må bremse den litt.
Ja, nå er det bare å komme seg fortest mulig ut til støet. Og ja, det er bare å gønne på egentlig. Vi må bare satse på å gå så fort som mulig. Men det som er kjipt nå er hvis vi nå på slutten av sletta kanskje ser de andre da. Velkommen i mål. Takk for det. Didrik, det går rykter om at du var målløs når du ble forbisyklet. Nei, jeg var ikke målløs, men jeg var jo litt overrasket. Overrasket? Ja, jeg var det. Jeg ble tatt litt på senga, det gjorde jeg. Vi trodde vel, eller i hvert fall jeg, kanskje, at vi hadde litt større forsprang. Ja. Så, men det er sånn her, det var jo bare, det var kjipt. Men selvfølgelig, vi unner det andre laget det, helt klart. De har virkelig stått på. Tydeligvis. Hva tenkte du, Stig Inge, når du plutselig så dem komme opp på siden av deg? Ikke si at du tenkte at du visste det. Jeg hadde en magefølelse på at jeg ville bli Jan. Er store på karer? Ja. veldig bra. God innsats. Vi har hatt en kjempeøkt. Ja. Å, herregud. Ja da, det var en fin økt. Veldig bra. Ja. Da får du bare hvile kroppen deres, og så ses vi i morgen til frikortkonkurranse. Takk. Bra. Takk for en fin tur i dag, gutta. Like måte, Didrik. Det var herlig, altså. Det var kjempetur. Selv om det endte med tap, så var det på en måte godt. Det var liksom, jeg synes vi jobbet bra sammen og... Nei? Enig, altså. Ja, det var bra. Det var fint. Det var kjempetur. Ja. Nå er det leggetid, gutter. God natt. God morgen, velkommen til Sortland. God morgen. Takk. En fin dag for frikortkonkurranse, eller hva? Ja. Når dere ser det her, hva tenker dere? Det blir fuktig og kaldt. I dag skal dere gå quizblanken. Jeg kommer med en påstand, og dere svarer ja hvis dere er enige, og nei hvis dere er uenige. For hvert feil svar må dere gå ett felt utover. Og den som er først i vannet, må i en duell etterpå. Den som står igjen tørr til slutt, vinner frikortet, og er sikret en plass på neste tur. Høres det greit ut? Lykke til! Det er den verste konkurransen som jeg noen gang kunne blitt utsatt for, tror jeg. Jeg hater kaldt vann. Altså, jeg kan ikke få sagt det nok. Det er bare sånn der... Ja. Jeg bader sjeldent da, hvis det er under 18-19 grader, så bader jeg sjeldent. I hvert fall ikke frivillig. Er dere klare? Stokmarknes ligger på Hadseløya. Da må jeg ha et svar. Gustav, Stig Inge og Espen, ett steg tilbake. Sir Edmund Hillary var førstebestiger på Snøhetta. Svar. Trine, ett steg bakover. Numedalslågen er Norges nest lengste elv. Svar. Alle utenom Stig Inge, ett steg tilbake. Smørstadbreen er Norges tredje største isbre. Svar. Gustav, Espen og Trine, ett steg tilbake. Femundsmarka nasjonalpark ligger i Hedmark og Sør-Trøndelag. Svar. Gustav, Didrik og Ole Edvard, ett felt tilbake. Geirangerfjorden står på UNESCOs verdensarvliste. Svar. Gustav, ett tilbake. Nå er det langt ut, Gustav. Det høyeste fjellet i Hedmark fylke er over 2000 meter høyt. Svar. Alle utenom Gustav, ett felt tilbake. Hovden i Setesdal ligger i Valle kommune. Svar. Alle utenom Stig Inge, ett steg tilbake. Gustav ble førstemann i vannet, og må dermed i duell etterpå. Er det hyggelig å se på, Trine? Går det bra, Gustav? Kaldt! Er det kaldt?
Kunstneren Nikolai Astrup fant de fleste motivene sine i Jølster i Sogn og Fjordane. Svar. Stig Inge, et skritt tilbake. Sognefjorden er verdens lengste fjord. Svar. Trine Ole Edvard, ett felt tilbake. Du vet hva det betyr, Trine? Hæ, må bade nå. Du må bade. Seriøst. Serr. 1, 2, 3. Er dere klare, gutter? Ole Edvard og Espen, dere ligger litt dårlig an. Lindesnes fyr er 32 meter høyt. Svar. Alle utenom Espen. Ett felt bakover. Og se hva du har å by på, Ole Edvard. Vakkert. Roald Amundsens båt Maud ble bygget i Asker. Svar. Stig Inge og Espen, ett felt tilbake. Thank you. Ha det. Er dere klare? Sydpolen ligger på 90 grader nord. Svar. Didrik. Ett felt tilbake. Faen! Få se en salto av Didrik. En strak baklengs her hadde gjort seg. Helvete! Og jeg har ikke noe lett uti!